utrolig brutalt. Og selv om det å komme på femteplass I et Norgesmesterskap høres egentlig, og det det jo også, veldig, veldig bra, så det kanskje ikke akkurat sånn det føles nå, Anders Flemhagen. Nei, jeg sa jo til deg litt tidligere på dagen at jeg ikke fornøyd hvis jeg ikke vinner. Så helt fornøyd jeg ikke. Det må jeg si. Nå ble det en sånn stillingskrig ganske lenge der, når det var tidlig på finalebordet, der det var Thor som var veldig shorte. Ja. Jeg måtte avvente... Og de røyket ut relativt. De var jo de to som røyket først også. Det var de to som røyket først, men det tok jo ganske lang tid. Ja. Så alle ble relativt shorte. Du begynner å merke blindene. Blindene blir så store, og du begynner å merke det hvis du ikke har fryktelig mye skjøtonger. Ja, nå begynner man å merke det. Altså, før den siste hånden jeg spilte, så hadde jeg vel rett under 10 big blinds. Ja, da begynner det å bli... Da det grenser for hvor mye spillerom du har. Ja, 5 maks mant, og så man... Man blir nødt til å spille henne, rett og slett. Ja. Og så det to stykker som sitter med mye skjøtonger der nå, Bedell og Stai. Det riktig, så de har løpt litt fra. Så nå... Vidar og han, og husker jeg ikke hva han til, som satt til høyre for meg. Han som sitter til høyre for deg, det Christian Omholt Dahl. Ja, så de må jo finne seg en dobling snart. Og han hadde jo flere, han var jo, har vært inne mange ganger all in og fått doblinger, ja. Så... Det stemmer. Men, Anders. Ja? Jeg kjenner jo deg som en meget habil kortspiller og en meget dyktig PLO-spiller. Det hyggelig. Femteplass. Hvis du får sove på det, så det jo OK. Det OK. Åttende plass I fjor, femte plass I år. Det ikke så mange som har vært topp 10 flere ganger I PLO-feltet igjen. Nei, det kanskje ikke det. Jeg vet ikke. Så Øystein det... og Øystein var jo på finalbord I fjor. Ja. Så 8, 5, det 3, da blir det minst heads-up neste gang, da. Minst heads-up neste gang, vi får på det. Det må vi satse på. Ja. Hva bringer resten av NM-UK for din del? Nå rekker jeg jo ikke fikslimit, dessverre. Akkurat ikke. Så da blir det vel main event neste da. Main event I morgen? Ja. Du har kjøpt deg en allerede, eller skal du ta og spille en Qualic-satellit I dag? Det blir nok ikke noe Qualic-satellit med meg. Nei. Kjøp meg en I morgen. Kjøp deg en I morgen. Ja. Og da snakkes vi igjen på lørdag. Forhåpentligvis med tøffer I hånda. Håper det. Kjøs ringa. Vi snakkes. Ok, takk. Takk skal du ha. Takk. Ja, sånn det noen ganger. Pokeren blir tall. Noen strålende fornøyd med en topp plassering. Noen andre litt sånn uff, midtstang I utførelsen. Femteplass veldig, veldig bra. Vi har 4 spennende spillere igjen. Vi gleder oss til å se hvordan dette her går fremover.